Det er storpremiere på det nye reality-programmet Good Luck Guys, der 6 kjendispar skal ta turen til en øy i Thailand, hvor kun ett av dem kan ende opp med å vinne hele greia. Men det blir dramatisk allerede i første episode, da en av deltakerne må på legevakta. Dagens Be You presenteres av Fisherman's Friend. Så eskalerte det veldig, for hun hosta og hosta og hosta. Det verste er, vet du, bare hosta er greit. Sånn gjæra for deg, liksom... Jeg sa ikke gå noen sted. Hun spurte om jeg skulle ligge rett ved henne, at hun liksom lå på fanget mitt da. Så skjønte jeg at det er såpass ille, ja. Mm. Jeg trodde at hun kom til å dø. For hun klarer jo ikke å puste i det hele tatt. Ordet krise er nesten ikke nok å beskrive det engang. Det er bare helt... Og så ble vi jo tatt ut, da. Morten Mjønes i Mastiff, ansvarlig produsent for Good Luck Guys, kan fortelle oss at Katrin fikk et illebefinnende i starten av innspillingen, men bekreftet heldigvis at det går bra med henne i dag. Så får vi tv-seere håpe på at vi får et gjensyn med Prana senere i programmet.